Isas Kraft tilbyr skreddersydde løsninger med solceller og batterier til din bedrift. Solceller reduserer både bedriftens energikostnader og klimaavtrykk. Det vil gjøre din bedrift mer attraktiv i eget marked og for dine brukere. Det er mange fordeler knyttet til solenergi og solceller. Man produserer sin egen energi og blir delvis selvforsynt. Solceller på taket gir et klart og tydelig signal om et grønt fokus. Solceller bidrar også til at en bedrift når klimamålene og gjør deg mer attraktiv som leverandør. Solenergi har faktisk en relativt kort energitilbakebetalingstid. Og med det mener vi at etter 2 til 3 år har du produsert mer energi enn det som ble brukt for å produsere solceller. Solceller har dessuten en produksjonsgaranti på ofte 20 til 30 år.